Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Håper ikke at jeg kaster opp i denne videoen. Jeg vil ta en fest igjen. I den forrige fester-videoen, så husker jeg ikke. Jeg så ikke den videoen, den nyeste, altså den nest nyeste festervideoen, blir jo det nå da, fordi at den nest nyeste festevideoen blir jo det nå. Jeg husker ikke om jeg sier det i den videoen. Om jeg skal vente. To uker, eller tre helger, før jeg tar en ny fest. Det husker jeg ikke, men det, jeg fikk lyst til å ta en fest igjen denne helgen. Skål! Jeg har tenkt å... Jeg vet at jeg sier det i den... de som krever penger. At jeg nevner at jeg skal ta meg en fest i dag, og at jeg da tenkte også at denne gangen, at jeg sier det i den videoen, den videoen de som krever penger, at jeg da denne gangen tenkte også, spørs om jeg får med akkurat det jeg har sagt. At jeg har tenkt å ha del 1 og 2 av festen denne helgen. Altså da fester, og festen fortsetter, også da etter festen, men at jeg da tenkte å ha del 1 og del 2 av festen denne helgen, at jeg sier det i den videoen, de som krever penger. Men jeg har ombestemt meg. Jeg har tenkt å ha hele festen i en video. Ja, og så blir det da etterfesten. Så blir det da en etterfesten video senere.
Jeg føler meg ganske sikker på at jeg har fått veldig lite søvn I siste. Men jeg, I alle fall så har jeg tenkt også, også ha da at jeg har ombestemt meg. At jeg da vil ha hele festen I en video. Denne gangen så ble det kun sider en sixpack med grevens eplesider Halvtør, fuktig og moserende. Alkohol 4,7% volum. Yes, skål. Jeg må ha norsk grense på denne videoen og og den etterfesten videoen Fordi at hvis jeg da velger å lage del 1 og del 2 av den, denne festen, så det anbefalt å, når jeg da først har lagd den første delen, så må jeg da vente til den overført til, til YouTube. Før jeg da kan filme neste og overføre den fordi at eller altså jeg kan filme neste med en gang men da hvis, hvis det plutselig kommer opp en, en beskjed om at det lite diskplass på telefon da kan jeg risikere at jeg ikke får lastet opp del 2 med en gang at jeg da først lager del 1 og så begynner jeg å overføre den og så begynner jeg å filme del 2 med en gang og så skal jeg da laste den opp etterpå men da kan jeg at jeg ikke får gjort det fordi at jeg fordi at jeg ikke har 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 da lastet opp del 1 og slettet den fra telefonen, slik at jeg har diskplass, ja. Dere skjønner hva jeg mener. Jeg håper at jeg ikke sa noe feil eller noe sånt, altså. Altså, jeg kan jo prøve å forklare det igjen, da. At, ikke sant, at jeg først lager filmer del 1, og så
begynner jeg å laste opp den til YouTube. Og så begynner jeg og hvis jeg da begynner å filme del 2, festen fortsetter. Rett etter at jeg har begynt å overføre del 1, fester, så når jeg da skal begynne å laste opp del 2, festen fortsetter, så kanskje jeg ikke får gjort det, på grunn av diskplassen. Så det... Ja. Yes. Jeg håper ikke det noen grense for hvor lang YouTube-video jeg kan laste opp. Det at jeg kastet opp, det har jo selvfølgelig mye at jeg drikker alkohol. Altså alle mennesker reagerer forskjellig på alkohol. Men jeg tror du kan ha noe med det å gjøre, at spesielt det at... at jeg har spist middag, ikke så lenge før jeg har begynt å feste. Og da er det jo alkohol som gjør at jeg også kaster opp, men ikke sant, alkohol og mye mat. For jeg spiser jo mye når jeg ordner meg middag. Men hva hvis jeg da spiser middag? Nei, nå det alkoholen som snakker. Men kommer jeg til å si feil nå? I hvert fall fra nå. Og hele resten av denne videoen. I hvert fall. Nei, det ikke sikkert. At... Neida. Skål! Så da blir det jo veldig mye venting da. Hvis jeg skal lage da... Jeg tenker på når jeg da skal lage festen fortsetter, som er del 2 av festen. Da blir det jo venting da.
Så det og sånn der så, sånn venting det åh det så kjedelig altså. Ja. Og jeg prøver å holde praten i gang så mye som mulig. Skål, folkens. Skål. Yes. Kan det også være det at jeg ikke tåler så mye alkohol? Så hvis jeg da ikke hadde spist ikke hadde spist noen ting den dagen. Og så drikker jeg alkohol den dagen. Vil jeg da kaste opp? Det kan hende. Kanskje jeg ikke tåler så mye alkohol. Men uansett så vil jeg ikke feste. Nei, så, uansett så vil jeg ikke så vil jeg ikke la være å feste. Hvis jeg ikke spiser noe mat den dagen jeg tar en fest. Hvordan går det med dere? Nå er det jo ikke nå er det jo ikke livestreaming på YouTube. Ja. Samme det vel. Altså når det kommer til alkohol, så jeg beruset av damers skjønnhet. Og så er jeg veldig bekymra for at jeg sier noe rart i en video eller videoer. Nå får Greta Thunberg egen TV-serie. Nå syns jeg det begynner å dra for langt her. Nei, det hørtes veldig pedofilisk ut. Pedofilisk ut.
Ja, folkens. Nei, jeg synes, altså, jeg har ikke noe personlig imot Greta Thunberg. Men plutselig så det jeg svensk. Altså, ikke fordi jeg svensk, altså. Men plutselig så det jeg svensk dame. Nei, eller jente, da. Som holder en tale, og så blir det det uttale. Hvis det en som en eller flere da, som har lyst til å si noe om Greta Thunberg i kommentarfeltet under videoen. Jo, altså, jeg ikke nødt til å ha drukket opp all alkoholen. Jeg ikke nødt til å ha drukket opp all alkoholen for at jeg skal kunne avslutte festen. Nei, altså, det er ikke det at jeg må ha drukket opp all alkoholen for at jeg skal kunne avslutte videoen. For da drikker jeg opp all alkoholen etter at jeg har avsluttet videoen. Men jeg hadde jo tenkt å vente med å avslutte videoen til jeg hadde drukket opp all alkoholen. Men det som skjer i en video, det det som skjer. Kaste opp i en video. Det som skjer, det skjer. Ja, sånn det virkelig med den saken, altså. Skål. Nå har dere spist middag i dag, da. Det var vel, ja. Det var ja. Husker jeg klokkorsettet? Ja. Nærmere åtte, vel? Halv sju, halv åtte. Rundt den tiden der. Nå hadde jeg tenkt at jeg skulle, nå har jeg tenkt at jeg skal fremføre en sang. Nei, så heldig det ikke. Jeg har lyst til å ta meg en tur på byen, altså.
Skal vi se. Kanskje det ikke har noe å si når jeg... Jo. Kanskje det ikke har noe å si. Hvor lenge før festen? Det kan hende altså at det ikke har noe å si lenge før festen om det fem timer om jeg spiser middag fem timer før jeg tar meg en fest At den dagen jeg skal ta meg en fest at den dagen som jeg skal ta meg en fest den dagen den dagen så om det om jeg spiser middag fem timer før jeg tar meg en fest så kan det kan hende at det ikke har noe å si altså for at jeg spiser veldig mye middag altså jeg spiser mye altså det mye mat altså Ja, så det at jeg da rett og slett prøv, at jeg dropper middagen den dagen jeg skal ta meg en fest at jeg kan prøve på det ja, at jeg da kan prøve på det at jeg da kun spiser frokost For å se hvordan, hva som skjer da. Yes! Men altså, det at jeg kaster opp i en festerevideo, det ikke noe jeg gjør for å være ekker, altså. Det virkelig ikke det, altså. Det virkelig ikke det, altså. Men så tenker jeg at det som skjer, det skjer. Jeg synes at enkelte damer veldig slappe til å svare meg på Facebook. Ofte. Jeg synes de kunne gjort det hver dag, altså.
Så jeg bare satser på at jeg får lastet av videoen da. Jeg mener jeg husker at forrige gang jeg lagde en festevideo. Så ble den på over en time. Jeg fikk lastet av videoen. Og jeg tenker at ting hva det Ja, ja, folkens. Sånn jeg med den saken. Ja, da. Ja. Jeg skal da vel få se og få dette greiene opp til her. Ja, det var en gang som jeg tenkte på det. Jeg skal nemlig på date med jeg skal nemlig på date med ei venninne av meg. Og da har jeg tenkt å prøve å kline med hun altså. Stå bak en busk og kline. Ikke det like greit da? Fordi at jeg må ja, jeg innrømmer det da at jeg må gå ned I vekt. Jeg har ikke noe problem å innrømme det. Kanskje jeg ikke tåler noe særlig alkohol? Jeg har ikke som mål å kaste opp I festervideoene. Vet dere hva, folkens? Jeg skal nemlig fortelle dere at jeg nemlig at jeg Oh.
At jeg Det sikkert ingen av dere som har lyst til å feste med meg, altså. Siden jeg driver og kaster opp. Det kan være at jeg spiser veldig mye mat. Og så at jeg da, om det jeg tror det fem, nei, vent da. At jeg da spiser middag. Jeg mener det var 6:30 eller 7:30. Jeg tror ikke det har noe å si, altså. Det det at det Ja. Skål, folkens. Jeg skal si det, folkens. At jeg så heldig og la dere få høre en sang som jeg har skrevet. I wish I was your boyfriend. My My wife, she was sad because I was on a Thai massage. It was sometimes I feel so high. Yes. Was the end of it. Hello there, how do you feel today? And I was standing in the corner. Ja, den sangen der. Den tror jeg kommer til å, den blir en stor sang, altså. Det blir en skikkelig svær sang, altså.
Skål! Nå det ikke livestream jeg sender nå, men jeg kan jo si skål. Skål, folkens! Jeg kan ikke huske at jeg... Jeg kan ikke huske. At jeg... Jeg kan ikke huske at jeg... Jeg kan ikke huske. Jeg kan ikke huske at jeg... At jeg kastet opp. I de andre festervideoene. Nå har jeg jo laget Festen fortsetter. Det har jeg... Det har jeg heller ikke laget... Det, jeg har heller ikke laget Festen fortsetter. At jeg, eller jo, men at jeg har heller ikke laget jeg har heller ikke laget jeg kan ikke huske at jeg har kastet opp i de Festen fortsetter videoene eller fester. Nei, men det går bra. Det er noe jeg ikke har fortalt dere. Jeg har nemlig fått meg dame. Vi drev å kline bak en busk. Vi skulle egentlig hatt sex. Men så var håret i veien. Ja. Jeg hadde ikke tenkt å kaste opp i denne festevideoen.
Det sikkert ingen av dere som har lyst til å feste med meg. Skål. Kanskje det feil å si det når det ikke livestreaming? Jeg har så lyst til å knulle, ass. Jeg håper ikke det noen grenser for hvor lang video jeg kan legge ut på YouTube. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å kaste opp I denne videoen, men det har jeg egentlig ikke tenkt med noen videoer. Jeg har knulla uten kondom, altså. Jeg mener virkelig ikke å være ekkel, altså.
Det er virkelig ikke meningen å være ekkel, altså. Kanskje jeg ikke tåler alkohol? Jeg tror du kan ha noe, at det har en sammenheng med det at Å, fy til katte. At jeg spiser mye til frukt, nei, til middag. Å, fy til katta. Jeg må virkelig beklage. At jeg virkelig er ekkel. Kanskje ikke, det er nok ikke mange som tåler å Nei, at det er ikke mange som tåler.
at det ikke mange som tåler. Det er ikke mange som tåler. Det ikke mange som tåler. Ja. Det ikke mange som tåler. Det helt sikkert ikke mange som tåler. Ja. Det sikkert ikke mange som har lyst til å feste med meg. Skål, folkens. Men det kan ha noe med at jeg spiser mye til middag. Mye mat og ja, mye alkohol. Om det 5 timer siden jeg spiste middag. Jeg synes virkelig at dere heldige. Som får lov til å oppleve min synging. Skål.
jeg hadde ikke planlagt å skaffe Jeg hadde ikke planlagt å skaffe Og jeg tenker at hvis det da hvis jeg da kaster opp jeg hadde ikke tenkt å kaste opp I denne videoen men nå ble det sånn Det handler om ærlighet. Men altså, jeg mener virkelig ikke å være ekkel, altså. Halvparten av halvparten av det halvparten kommer på utpussiden det en annen sang som jeg gjerne vil fremføre Gant. No! Jeg gikk en tur på sti. Åh, jeg har ikke knullet. Ja, ja, folkens. Skål.
Kanskje jeg ikke lar meg Kanskje jeg ikke lar meg Kanskje jeg ikke lar meg At jeg ikke lar meg Også at jeg ikke lar meg Det som skjer, det skjer. Skål. Kanskje jeg ikke tåler alkohol? Jeg hadde ikke tenkt hadde ikke tenkt å Jeg hadde ikke tenkt så Det noe jeg må snakke med dere om, ass. Hvis
Snorken vil var en gang Jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle... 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 Jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle kaste opp I denne videoen. Jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle kaste opp I denne videoen. Men det som skjer... Det skjer. Skål. Hvordan står det til med dere?